No, I have to have my own say. Deanna. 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 Okay, ready? A one, two, a one, two, three, four. Brunos, Brunos, toast on me. All the rash of Bruno Fien. Du består av geit og myse, fløte, melk og jernsulfat. Å ja, Bruno Osten, å ja, Bruno Osten, å ja, Bruno Osten. Er så myk og fin, kjære Osten min.